Å forebygge hendelser og ulykker alltid viktig. Med krigen i Ukraina og behovet for stabile gassleveranser fra Norge, det om mulig enda viktigere. Norsk petroleumsvirksomhet har dermed en helt spesiell posisjon. Og dagens sikkerhetspolitiske situasjon krevende og dyster. Og den preges av usikkerhet. Hva skjer framover, og hvor lenge vil dette vare? Petroleumstilsynet, vi har en helt sentral rolle som tilsynsmyndighet med sikkerhet i petroleumsvirksomheten. Også for områdene sikring og IKT-sikkerhet. Vi kjenner bransjen godt, og vi bidrar med informasjon og rådgivning til andre myndigheter og departement. Samhandling mellom myndighetene og mellom myndighetene og selskapene avgjørende for å hindre bevisste anslag. Toparts- og trepartssamarbeidet også helt sentralt i håndteringen av denne situasjonen. Ja, det disse forholdene som var avgjørende for Petils valg av hovedtema for 2023. For sikker og stabil energiutvikling, sammen og samtidig. Dette hovedtema rommer også behovet for utvikling av fornybar energi. Og i den sammenheng behovet for å få på plass HMS-regelverket for fornybar energiproduksjon til havs, som blant annet inkluderer havvind. Sammen og samtidig. Ja, et regelverksutkast skal være klart før sommeren, og arbeidet foregår sammen med partene i Regelverksforum. Hovedtema 2023. For sikker og stabil energiutvikling sammen og samtidig? Ja, bruk dette til refleksjon, til diskusjon og til aksjon. I 2022 har selskapene levert mange søknader om små og store utbygging, alle puddene. Det avgjørende at selskapene framover har god risikostyring, sikre god medvirkning og bruker kompetansen slik at disse utbyggingene og modifikasjonene blir robuste og sikre. Samtidig preger store endringer bransjen. Det effektivisering, det omstilling og det innføring av ny teknologi. Funn i våre tilsyn viser at selskapene ikke alltid har tilstrekkelig kapasitet, at det mangelfull kompetanse og at ny teknologi innføres før det testet ut godt nok. Og vi altså bekymret for summen av dette. Så igjen, selskapene må ha god risikostyring, sikre god medvirkning og ha tilstrekkelig kapasitet å bruke kompetansen. Disse forholdene viser at tema fra 2022, kapasitet og kompetanse nøkkelen til sikkerhet, fortsatt viktig, og at selskapene har en jobb å gjøre. Den sikkerhetspolitiske situasjonen vil prege oss framover. Trusselnivået innebærer behov for ekstra tiltak og ekstra årvåkenhet. Selskapene må jobbe forebyggende basert på et helhetlig risikobilde. Det inkluderer arbeidsmiljø, yttermiljø, beredskap, sikkerhet og sikring. Arbeidsmiljøportalen, den inneholder nå gode verktøy som også oppdatert for petroleumsvirksomheten. Ja, det en bra dag på jobben og arbeidsmiljøhjelpen. Bruk disse. Krigen i Ukraina har alvorlige konsekvenser for energiforsyningen i Europa. Gassleveransene fra Norge viktigere enn noen gang tidligere. Dette en viktig grunn til at Petroleumstilsynet for 2023 valgte et hovedtema som for sikker og stabil energiutvikling, sammen og samtidig. I 2022, som har vært et veldig spesielt år,
så har petroleumsnæringen gjort en veldig god jobb når det gjelder å arbeide med sikkerhet og sikring i det som jo har vært den mest alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen på mange tiår. Trusselnivået det er endret for lang tid fremover, og næringen og myndighetene må tilpasse sine tiltak og prioriteringer. Og da er det viktig å jobbe helhetlig med risikobilder. Det er viktig å tenke på forebygging, og det er viktig å tenke på kapasitet og evne til å kunne håndtere hendelser. Det er også viktig å tenke at det er en forebygg i forhold til bevisste angrep, men også at en tenker helhetlig i forhold til de ikke-intenderte hendelsene. I petroleumsnæringen så har vi jobbet med barrieresystemer i lang tid. Og den kunnskapen og den kapasitet som næringen har i forhold til å tenke barrierer og tenke styrke på barrierer, vedlikeholde barrierer, den hjelper næringen da både i forhold til det som går på sikkerhet, men også i forhold til det som går på sikring. Når en jobber helhetlig med risiko, så er det noen viktige områder som vi vil peke på fra Petroleumstilsynets side. Vi har en stor oppmerksomhet når det gjelder dette med cybersikkerhet. Og vi ser at næringen også prioriterer dette. Det er viktig å beskytte IKT-systemene, men vi er spesielt opptatt av at de industrielle kontrollsystemene blir godt beskyttet, og at de barrierene er robuste. I 2022 opplevde vi dronehendelser. Disse hendelsene viste jo at sikkerhetsbildet vil kunne endre seg raskt, og at vi som næring må være forberedt på det. For å kunne levere gass til Europa, så er vi avhengig av at infrastrukturen at den fungerer godt, og at transportfunksjonene også fungerer godt. Når det gjelder det helhetlige risikobildet, sånn som jeg sa, vi ser at næringen har jobbet godt med dette i 2022. Men det er også veldig viktig at en tenker på de som jobber i industrien, og at de ansatte får god informasjon om risikobildet, om utviklingen som skjer. Så det med oppdatert og relevant informasjon til de ansatte må også være høyt på prioriteringslista hos selskapene i 2023. Skal vi levere gass til Europa og være en stabil leverandør, så må vi også ha oppmerksomheten på sikkerhetsnivået. Det er en del av den helhetlige tenkingen rundt risiko. Og da er det vedlikehold og revisjoner at det stanser, at dette gjennomføres på, i henhold til det som er planer, for at vi er sikre på at den infrastrukturen som vi er så avhengig av, at den også har en høyt sikkerhetsnivå i årene som kommer videre etter 2023 og videre. Skal en jobbe helhetlig, så man som sagt tenker både sikkerhet og sikring i en sammenheng. Og det å tenke helhetlig, det er en viktig forutsetning for at vi skal kunne levere gass til Europa på en trygg, god måte i 2023 og årene fremover. Til tross for at hovedtemaet i fjor var kapasitet og kompetanse er nøkkelen til sikkerhet, gjorde vi en rekke funn knyttet til dette temaet. Eksempelet her er funn knyttet til høy arbeidsbelastning, mangelfull restitusjon og hvile, brudd på arbeidstidsbestemmelsene og utilstrekkelig kapasitet og kompetanse. Videre har vi hatt en del funn relatert til mangelfull arbeidstakermedvirkning. Særskilt gjelder dette i planlegging og tilrettelegging av arbeid, der jobbpakkene planlegges på land uten at man har gode prosesser for å sikre at personell i den skarpe enden, altså de ute i havet, får gitt sine innspill på for eksempel risikobildet om jobben kan gjennomføres som foreslått. I samme kontekst har vi også gjort noen funn på at ny teknologi introduseres uten at den er tilstrekkelig utprøvd, og at nødvendig opplæring er gitt. I flere av disse tilfellene ser vi at selskapene i teorien har gode styringssystemer, men at de sliter med etterlevelsen. Av annet har det vært en rekke funn knyttet til løfteoperasjoner og materialhåndtering, drift av elektriske anlegg, styring av vedlikehold og barrierestyring,
Og til sistnevnte der så ser vi at næringen har blitt bedre på tekniske operasjonelle barrierer enn det vi så for en del år siden, mens på organisatoriske barrierer har man fortsatt noe å gå på. Ellers har vi videreført arbeidet startet i 2019 med oppfølging av hvordan selskapene har håndtert korrigering av avvik. Her ser vi en markant bedring i forhold til 2021 og året før. Dette er positivt. Til slutt har vi hatt mye aktivitet knyttet til tidligfaseoppfølging av nye feltutbygginger og tie-ins. Vi har all time high i antall PUD-søknader og har hatt høy oppmerksomhet på å sikre at konseptene er modnet tilstrekkelig og at det er i tråd med krav i regelverket. Når det gjelder hendelsesbildet er det som dominerte i fjor fallende gjenstander, løftehendelser, arbeidsulykker, branner, akutte utslipp og mindre HC-lekkasjer. Vi har gransket og startet gransking av 5 alvorlige hendelser i fjor. Det er løftehendelsen på Deep Sea Atlantic, gasslekkasjen på Statfjord B, brannen på Mongstad, alvorlig personskade på Linus og brannen på Oscar A. For i år, hva skal prioriteres? For enkelte tilsynslag vil behandlingen av PUD-søknader bli hovedaktivitet i ukene over nyttår, og som en konsekvens av mange nye og samtidige feltutbygginger og modifikasjoner, vil kapasitet og kompetanse fortsatt bli et viktig tema fremover. Med mange tie-ins med tilhørende modifikasjoner på en varm plattform, vil vi ha stor oppmerksomhet på styring av risiko og barrierer, og ikke minst at det er god medvirkning i utforming av beslutningsunderlaget og gjennomføringen av aktivitetene. Fallende gjenstander og løftehendelser har lenge vært på topp i antall hendelser, så dette vil også få oppmerksomhet fra oss i tilsyn fremover. Videre ser vi at det skal bores en større andel komplekse brønner fremover, så tilsyn med boreoperasjoner vil også bli tema. Med bakgrunn i den geopolitiske situasjonen vil tilsyn knyttet mot cyber, sikring og beredskap bli sentrale i temaet i løpet av 2023. Aller viktigst i denne sammenhengen er likevel å bidra til å unngå store ulykker og sikre et godt og trygt arbeidsmiljø gjennom å være risikobaserte og fra vår side fleksible i vår oppfølging og bidra til erfaringsoverføring og kunnskapsformidling på tvers i næringen. Petel fikk myndighetsansvaret for fornybar energiproduksjon til havs etter havenergiloven i 2020. Siden da har vi jobbet med utvikling av et hensiktsmessig regelverk for denne industrien. Et regelverk som skal være risikobasert og virksomhetstilpasset. Virksomheten omfatter alt av mulig fornybar energiproduksjon til havs, men vil i første omgang handle om havvind. Og det er et område der er veldig stort trykk på nå, både fra regjering og fra industrien. Vi har jobbet sammen med partene i Regelverksforum og kommer nå stadig nærmere en forskrift for arbeidsmiljø og sikkerhet i denne nye virksomheten. Regelverket skal som sagt være tilpasset virksomheten og den risikoen denne representerer. Det er selvsagt ikke det samme risikobildet som vi har i petroleumsvirksomheten. Det er et eget risikobilde forbundet med fornybar energiproduksjon til havs. Og vi lager en forskrift som legger dette til grunn, både for de tekniske, operasjonelle og styringsmessige forholdene. Siden dette er en ny industri for oss i Norge, så har det vært viktig å sørge for at vi får et regelverk som er tilpasset best mulig, men som også tar i bruk allerede eksisterende hensiktsmessige regelverk. Samtidig så har det vært viktig å ta hensyn til at dette er et internasjonal virksomhet, og ikke skape en unødig norsk særregulering. Vi har derfor sett på hva slags regulering en har av vindkraft på land i Norge, havvind internasjonalt og petroleumsvirksomheten i Norge. Dette for å hente inspirasjon og se hva som allerede finnes av gode måter å regulere på, og vurdere de særskilte behovene som er for denne virksomheten. I juni 2023 skal vi ut på offentlig høring med den nye forskriften, og med sikte mot å gjøre den gjeldende fra 1.1.2024.
2024. Dette betyr at nå må alle parter bidra konstruktivt til godt innhold i forskriften og til framgang i arbeidet. Det er nødvendig å få dette på plass for at industrien skal ha nødvendig forutsigbarhet, og for at prosjektene skal få et godt grunnlag for å bygge opp den nye industrien med et høyt nivå for arbeidsmiljø og sikkerhet. 2023 blir et krevende, men veldig viktig år i dette arbeidet. Petel vil prioritere dette arbeidet høyt, og vi forventer at partene også vil gjøre det. Sånn at vi kommer i mål på best mulig måte, sammen og samtidig.